Hej alla sammen och hjärtligt välkommen till en Minecraft video. I denna videon så ska du få se den sjukaste Minecraft pranken jag någonsin har varit vittne till, men dessvärre så var det jag som var offret. Før vi starter, la meg gi litt kontekst. Hver mandag og torsdag klokka 20.00 så er det livestream her på kanalen, og jeg pleier ganske ofte å speedrunne Minecraft. Dette har jeg drevet på med ganske lenge, og konseptet er ganske enkelt. Du spawner inn en random verden, og skal på kortest mulig tid klare å drepe enderdragen og få opp rulleteksten. Men siden hver verden i Minecraft er unik, så er det mye strategi og improvisasjon involvert. Men, for enkelhets skyld, la meg forklare det i korte trekk. Først må du få tak i jern, så du kan komme deg til Nether. Når du har kommet deg dit, så må du finne en bastion for å få tak i enderperle, obsidian og string. Og et fortress for å få tak i blaze rods. Når du har fått tak i alt det, så må du lage en ny portal i Nether, og bare be til høyere makter om at du spawner i nærheten av strongholdet, som er inngangen til The End, hvor enderdragen holder til. Og så er det bare å vente til dragen kommer ned mot midten, og så kverke den ved hjelp av en seng. Nok en gang, mye strategi, men hvis du vil ha en egen video hvor jeg går gjennom hvordan man kan speedrunne Minecraft, og hva slags tips og triks som er smart å vite, ta så lik videoen og legg igjen en kommentar. Verdensrekorden forresten er på helt elleville 14 minutter og 10 sekunder. Men plutselig en dag så ble både jeg og resten av streamen vitne til at Vegard, en venn av streamen, var på vei mot det helt store. Husk også å abonner på kanalen hvis du vil ha mer Minecraft, og stikk innom når det er livestream for masse moro og god stemning. Uansett, nok prat, her er pranken. Velbekomme. Nei. Jeg gidder ikke å grinde ned i noen caves og sånn. Kommer mest sannsynlig til å dø. Vegard er et sjukt run. What, jeg må se. Ok, vent. Streamer Vegard? Hold up. Vegard er tydeligvis på et ganske sjukt run. Vegard i chatten. Han er ute av en bastion på 7 minutter. Og han vet hvor fortsatt jeg er. Ok, det her må vi se, det her må vi se. Det her er verdensrekordrun. Det her er verdensrekordrun. Det her er helt seriøst. Åh nei, ikke choke, Vegard. Ikke choke. Holy! Hva er det Vegard gjør? Oh my god. Ok, ok. Stopp streamen. Stopp streamen. Her dedikerer jeg min egen stream til noen andre. What? Ok, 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 ok. Hold dere fast. Ok, folkens. Det her er Vegard. I chatten. Fellow speedrunner. God kamerat av streamen. Han er på et sjukt run. Han har vært. What? Det her er seriøst verdensrekord-pace. La oss høre hva han sier. La oss høre hva han sier. Hvis han sier noe i det hele tatt. Jeg vet ikke om han har mic. Oh boy. Oh nei, han kommer til å være så nervøs. Han er sikkert så nervøs. Se, det er en bastion og et fortress rett ved siden av hverandre. Oh my god. Oh. Kom an, vi må bare be for Vegard her. Vi må be for Vegard. Kom an. Ah, 5. Ok, han trenger 2 blaze rods til. Åh, kom an. Du trenger ikke å snakke, Vegard. Du trenger ikke å snakke. Drit i entertainment. Her er rekorden. Jeg kan snakke for deg. Jeg kan være kommentator. La meg være ekspertkommentator. La meg også skru av min egen klokke, så at ikke den blir forvirrende. Oh my god, han er... Kaste til maten min. Jeg vet ikke om han har gulrøtter. Åh, folkens, be for Vegard. Kom an, hva er koordinaten? Ok, please. Hvis han, det er en minimal sjanse for at han spawner i nærheten av... Åh, bare spawn i strongholdet, please! Kom an! 10 minutter! Kom an! Det er under 10 minutter! Åh, han er på havet! Han er på havet! Ok, kom an, Vegard! Kom an, Vegard! Oh my god, dere skjønner ikke hvor bra pace det er. Det er faktisk verdensrekord pace. Åh, hvis han finner strongholdet nå. Hvis strongholdet er nærme. Må ha vann, smart. Ok, men drit i verdensrekord. Drit i verdensrekord. Hvis han får under 20 minutter, det er litt vilt. Nei. Er det strongholdet? Ser han strongholdet? Så dere det? Kødder du? Er du sær? Hva er vi vittne til her? Hva er vi vittne til her? Det var strongholdet. Ser du strongholdet? Hæ? Er strongholdet? Jeg ser ikke så godt. Det er ikke sånn super... Hvor er strongholdet? Er det det til venstre? Den siden her? Jeg kan ikke dra rett i portalrommet. Jo, hvorfor ikke det? Hvorfor kan du ikke det? Han har bastion. Kan ikke gi meg nok... Å nei, han hadde ikke nok string i bastion. Så han må ha string her. Åja! Å nei! Åh, så han fikk ikke nok string, så han har ikke... Åh... Sånn seriøst, utenom det, så er det her verdensrekord, liksom. Det er ikke kødd. Dette er det sjukeste jeg har vært med på. Han er under 12 minutter!
Han knør sånn som det her, og det er fortsatt på verdensrekord pace. Åh, hvis den bestien hadde gitt han nok. Det må være nok. Jeg kan ikke fatte hva vi ser på. Dere aner ikke hvor sjukt det her er. Dere er vitne til noe helt latterlig. Han har ikke mange senger her. Og han er dritnervøs, som jeg skjønner. Han er fra Bergen, liksom. Hallo. Åh, kom an, Vegard. Bare fullfør det. Det er helt, helt, helt vilt. Jeg kan ikke fatte det her! Åh, nei, er det noen som er sint på han? Det er noen som er sint på han. Ikke, nei. Nei. Ok, bare ta det helt med ro. Hvor er Enderman? Har du blokka? Jeg gjorde en fucking Enderman. Åh, nei. Bare så dere vet det. Verdensrekorden er 14.10. Det er helt ellevilt. Husk at den nederste timeren er den som teller. Og den nederste timeren er litt mindre. Altså, den har litt mindre sekunder. Hvis Dragen purger nå med en gang, så kan han fortsatt ta verdensrekorden. Det er ikke kødd. Men uansett, han kan komme sånn... Holy, hvis han... Åh, please, klar det. Nei, jeg blir så lei meg hvis han ikke klarer det. Men fem senger er veldig vanskelig. Nei, den er... Den er allerede purget. Skjedde det der? What? Nei. Skjedde det? Nei. Ok, det gikk bra. Nei! Nei. En Enderman sint også. Jeg tror det her er så sinnssykt. Åh, hadde det ikke vært for den første Enderman? Åh, han har en perle. Så det er fortsatt en sinnssykt bra tid. Det er helt sjukt å høre Vegard si det her. Personlige rekorden hans er... Under 25, tror jeg. Jeg husker ikke det i hodet. Hva som er hans PB. Åh, dette er helt latterlig. Dette er helt sjukt. Jeg føler meg beæret bare å være vittne til det, men... Nå kommer jeg til å dø i tillegg. Jeg blir... Vi er kastet brød. Åh, han har ikke mer healing. Han har kastet vekk brødet sitt tidligere. Under 20 er helt sykt. Han er for 16 minutter, han har stått og knødd der drit lenge. Kom an, Drage. Kom an, purge. Ja, ok. Åh, det er nå eller aldri. Please, be. Vær snill og be. Nei! Nei! Nei. Jeg gråter inni meg. Jeg tror ikke dere skjønner hvor vondt det er, ja. Du fucking... Nei! Jeg er faktisk bare trist. Det går... Nei. Folkens, ja, det her er Twitch. Vegard med ganske mange E-a. Vi slår han der Isak sin PB akkurat nå! Hva er det for noe? Hva er det slags streamtitel? Hva jeg skal si? Jeg er ferdig med speedrunning på alt. Ja. Bare så dere vet det da. Det her, jeg kommer aldri til å gjøre det her igjen. Det er på den nivåen, liksom. Det her var den ene sjansen jeg hadde, og liksom... Jeg fucket opp. Åh, det her er så vondt. Jeg gidder å streame mer etter det her. Ja. Man blir litt nedfør. Åh, nei. Åh, det her er genuint emotional. Den siden han nettopp hadde, er noe av det sykeste som har blitt sett i speedrunning-historie. I hvert fall fra det punktet jeg så. Han er i strongholdet på 11 minutter! Det er helt sykt! Ok, Vegard ringer. Ok, la oss... Hører du meg? Ja, jeg hører meg. Jeg så litt på streamen nå. Jeg så at du så på det. Ja. Du så fra sånn Blaze-greiene. Ja, for sånn, jeg kom inn når du var ferdig luta, hadde perlene, var på tur opp perle ut av Housing Bastion.
Og da var du på 6 minutter, tror jeg. 6 eller 7. Oh my god. Men det er først da jeg begynte å... Jeg fikk det opp på stream. Og da er du i blazespawneren. Og da er du på 8 minutter. Og da har du allerede noen rods, tror jeg. Hastigheten som Vegard er på her. Altså, pacen hans er bedre enn verdensrekorden. Nå fikk ikke jeg reaksjon når du bare spawnet i Nether. Men hva tenkte du da? Så du det med en gang? Jeg så både blazespawneren og housing bastion. Rett fra portalen. Ja, det som felter deg var det slett at hele housing bastion så får du bare 40 string. Nei, det er sånn 28. Ja, ja det er 28, men så har du... Nei! Åja, jeg trodde du hadde to wool fra før av. Nei, det er kvarts. Ja. Det er 28. Køtter nei, det er wool. Det er wool. Men de fikk jeg fra sauer. Åh, fytti. Åja, ok, jeg skjønner. Men Isak... Ja? Jeg må bare si det. Ja. At du og denne streamen som har gjort veldig mye bra for meg. Det er sikkert mer enn jeg kan nevne her, egentlig. Hei. Og det er veldig sånn takknemlig for meg. Du fikk meg også i. Egentlig til å begynne med det her speedrunning-greiene. Let's go. Det er en annen ting jeg må si da. Og det er at du har blitt litt pranket nå. Ah, prank. Ah, det var set seed. Let's go. Nei. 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 Vegard! Hæ? Du kødde med meg! Du kødde! Kødde du? Dette er den sykeste! Du kødde! What? What? Jeg er ferdig. Hva skal jeg? Nei, vet du hva? Nå, dette er det syke... What? Hva? Hæ? Hvordan pranker du? Snakk om... Det var ikke bare meg, du må skylle på Louise og Hauk og Tias nå. Ja, dere er genuint syke i hodet. Du må jo ha ødelagt headsetet ditt og noe greier på, for denne pranken. Kanskje litt. Så dere har jo så stagea, og dere er... det her. Alt virket så legit, fordi det var liksom, nei, jeg har ikke nok string, det her er verdensrekord med deg, blind travel kommer til å være ræv, og så spawner du der, og så er det liksom, alt var perfekt. Ikke kom her og si at ikke dere følte det også, fordi jeg så chatten, dere var minst like hype som meg. GG, folkens, GG spør meg i chatten, det der var helt vilt.